Begynner skinnsetene i bilen din å se litt slitt ut, eller har du sølt noe du ikke får vaska av? Kanskje har du fått et høl i dashbordet, eller fått skrapa opp noe i interiøret? Uansett, har du fått en skade på interiøret, kan det sikkert repareres med Smartreper, så det er ingen grunn til å fortvile. Dette fikser de flinke smartteknikerne på Smartreper Norge. Gå inn på nettsida til Smartreper Norge, og finn ditt nærmeste verksted vi reparerer alle typer kosmetiske skader på bilen din, til en lav og på forhånd avtalt pris. Vi ses!